Jeg befinner meg her I Bispegården I Oslo, som bader I sollys I dag. Det mandag etter påskeoktaven, og med meg I sofaen her har jeg Trym Hellevik. Pater Trym Hellevik, kan vi si. Trym, vi har akkurat vært gjennom en påskefeiring, og for oss katolikker så tar det litt på å feire påske. Det heftige dager, og vi liker gjerne å bruke påskeoktaven til å senke pulsen litt, og hente oss litt inn. Men det har ikke du fått anledning til. Nei, det har ikke jeg kunnet få gjøre I år. Du har vært gjennom en heidundrende festhelg til, du. Ja. Fortell. Ja, så jeg kom til Oslo på mandag for å få de siste forberedelsene på plass. Og det veldig mye som skal forberedes for en prestevielse. Det mye mer arbeid enn for eksempel et bryllup, vil jeg si. Der det I alle fall to stykker som redder den. Det lett en god del detaljstyring. Og så rundt opp mot påskefeiringen I Stavanger, som feiret som diakon. Så var det jo veldig mye på tankene mine. Og alle disse tingene som skulle på plass og organiseres. Av praktisk art. Ja, praktiske ting. Om å organisere gjester og planlegge mottakelse og hvordan skulle aktiviteter med familien min. Så det brukte jeg denne noen forrige uke på. For å komme til Oslo I starten av uken. Men jeg fikk alt på plass, og når vi kom til torsdagen, så tenkte jeg, det ikke noe mer for meg å gjøre noe egentlig. Kan jeg bare egentlig fokusere på det som skal skje på lørdag. Ja. Og det var litt deilig å bare få den roen. Jeg gikk opp mot prestevielsen på lørdag, da var jeg rolig og fredfull, og det var veldig fint. Hvilepuls. Ja. Ja. Og det å gå inn I en prestevielse må jo være en enorm stor opplevelse. Ja. Hvordan følte du det? Du sier du hadde hvilepuls. Ja. Ja. Var det med forventning du gikk inn I liturgien? Ja, egentlig nå ville jeg jo bare nyte det. Og jeg kunne jo gå inn I liturgien uten å liksom være engstelig for noe. Det var jo ikke noe å bekymre seg for. For hadde jo massevis av folk, massevis av frivillige som sørget for alt det praktiske. Og sørget for, så alt var jo på plass. Det jo virkelig å sitte, det noe med det å bare sitte der og ta til seg det som skjer. Ja. Og er stort. Og det var min opplevelse og at bare kunne sitte der og avslappet og I fred. Ja. Det jo sånn at man kan jo sammenligne det med et bryllup. Ja. Din store bryllupsdag. Ja. Og mange forteller jo etter et bryllup at de husker knapt noe. Etterpå. Ja. For inntrykken så sterke. Men hva det du sitter igjen med? Hva husker du spesielt fra ordinasjonsmessen? Det som først kommer opp I meg og personlig, det når jeg kneler foran biskopen etter håndspåleggelsen, og når biskopen sier denne lange konsekrasjonsbønnen, det var da det traff meg når den kom mot slutten. Så tenkte jeg, nå jeg prest. Ja. Og det var liksom var det noe som en slags epifani, noe som kom opp og traff meg da. For det jo da, det med konsekrasjonsbønnen, at man blir ordinert. Ja. Det da den faktiske realiteten forandres, at du blir til prest. Og så har vi det forklarende tegnet at jeg blir kledd messehage etterpå, og salvet med krisma etterpå. Og når det skjer, så du allerede prest. Det er de synlige tegnene er også viktige.
Så du sier at det var nesten som en sånn epifani, en slags åpenbaring. Altså det slo deg. Kjente du det nesten i kroppen? Ja, sier jeg. Mm. Det er grunnen til å forklare det. Jo da, det var noe, det var en, noe jeg kjente inni meg. Så det var... men fordi at jeg selv jeg selv er oppmerksom på det, at det er nå, det er der realiteten forandres, og det er der det skjer. Og derfor er det spesielt. Allhelgens litanie var også veldig spesielt, når jeg ligger nede. Når jeg ligger på gulvet, sånn, så kan du bare fokusere på det som synges. Så fører du alle helgene som du har et forhold til hver og en av de, sant? Mm. Og du tenker på tilbake i formasjonen, at der var den helgen veldig viktig. Og... For det er jo som et heiakor, der du ligger på Ivenia i kirken, og det er ikke bare kirken her på jorden som tar imot deg som prest, også de som har gått foran oss, som også gleder seg å være til stede. Ja. Du har et spesielt forhold til Teresa Lisieux, vet jeg? Ja, det har jeg. Fortell. Det var egentlig den første helgen som ble viktig for meg. For jeg vokste jo ikke opp som katolikk, så jeg hadde jo ikke noe kjøttshelgen eller noe sånt forhold til helgene når jeg vokste opp. Men det var først etter at jeg ble katolikk da, og at jeg lærte om helgene. Så jeg fikk jo ganske tidlig forhold til Paulus, for dette patronatkirken i Bergen. Eller Sunniva, skytshelgen for Bergen. Mm. Og Teresa Lisieux var spesielt, fordi at det var en personlig erfaring. Det var noe jeg var på pilgrimstur. Det ble kjent, jeg leste boken hennes, biografien hennes, og jeg fikk følte at jeg faktisk ble kjent med henne, og at jeg fikk forhold til henne. Og det er den sterke følelsen at hun har liksom vært i ryggen på meg hele tiden og bedt for meg, og bedt frem kallet mitt. Det er jeg overbevist om. Og den boken En sjels bekjennelse, den foreligger jo også på norsk. Jeg regner med at den er noe du vil anbefale til andre. Ja, det er definitivt. Det er en veldig god bok. Det er en bok som forteller om Teresa Lisieux sin reise gjennom livet, sin trosreise og sin... vi leser om hennes barndom og hennes vei til å bli en kamenittnonne. Veldig menneskelig. Hun var jo en mystiker. Ja. Og i biskopens preken, ved ordinasjonen din, så sa han at selv om du forteller at din vei til kirken først var en intellektuell vei, så kalte biskopen det din vei inn i kirken har vært mystikerens vei, sa han. Spesielt. Det er det. Fortell. Ja, jeg tror biskopen har nok, vet nok hva han snakker om. Ja, kjenner du deg igjen i det? Ja, ja da. Så jeg kjenner at jeg kanskje ikke vet helt hva det betyr enda, men det var noe om det han sa, at at et blikk inn i frelseshistorien, et blikk i de grunnlige mysterier, er mer verdt enn en lærebok. Ja. Det synes jeg var veldig fint. Ja. Mange i vår tid synes jo det er galskap å avlegge de løftene du gjør som katolsk prest. Og da tenker de jo stort sett på celibatsløftet. Men de prestene jeg kjenner sier at, og også nonnene, sier at det vanskeligste løftet egentlig å kanskje ikke avlegge, men å etterleve, det er lydighetsløftet. Og det avler du nå på lørdag. Ja. Celibatsløftet avlegges når du blir diakon. Ja. Hvilke tanker har du gjort deg rundt dette lydighetsløftet til biskopen?
Jo, lydighetsløftet, andre prester sier jo det, sant, at det kan være en utfordring å etterleve det, sant, på grunn av det at du, altså du gir jo lydighetsløftet ikke bare til din, han som er biskop nå, men til hans etterfølgere. Og de vet jo man ikke hvem jeg er. Og jeg kan tenke meg at det er, kan være litt rart og, når ny biskop blir utnevnt, og den biskopen er yngre enn deg. Ja. Så, sant? Som nok blir tilfelle i fremtiden for alle prester. Ja. Og da er da kan du få, men du har jo du har gjort et lydighetsløfte til han også. Mm. En øvelse i ydmykhet. Ja. Og hengivenhet, egentlig. Ja. Din første lydighetsgjerning som prest, hva gjelder tjeneste, det er jo å være kapellan i Stavanger. Ja. Trives du der? Veldig. Ja. Og du skal feire din første messe, eller det vil si premiss, på førstkommende søndag. Ja. Det blir en spesiell opplevelse. Ja, det tror jeg gleder meg, og jeg tror menigheten gleder seg. I din pastorale tjeneste som prest, er det noe spesielt du kjenner at du føler deg kalt til? Det er spesielt, men hele prestetjenesten, det handler jo om å være en spirituell far, en hyrde for de du har ansvar for. Og det handler jo om å være tilgjengelig for mennesker, å være imøtekommende, og vi har mange forskjellige mennesker som kommer til deg med alt mulig, og det er det, sant, å være tilgjengelig for å, det som jeg kan gjøre, det å besøke på sykehuset og komme med kommunion hjem til folk, det handler om, sant, det å være for de troende. Det er jo sånn at diakonvielsen er veien og på sitt siste stopp før prestevielsen. Ja. Og det er jo også et tegn på at prestetjenesten, det er den tjeneste. Ja. Og jeg forstår det sånn at du har diakonens hjerte, Trym. Ja, jeg er jo fortsatt diakon. Man forblir diakon selv om man er prest. Vi skal gå inn på landing, men kan du, klarer du å beskrive deg selv med tre ord, Trym, for de som vil ha en liten oppsummering av hvilken prest de nå har fått? Oi, ja. Det er vanskelig. Hvis det er det første ordet som kommer til personlighetsting, ringer du? Organisert var det første jeg tenkte. Ja. Det kommer godt med. Ja, jeg håper det. Mm. Er det flere ord du kommer på? Mm. En god lytter. Ja. Mm. Organisert, god lytter. Mm. Og et siste stikkord. I møtekommende, kanskje. Det lover veldig godt. Ja. Og ønsker deg veldig hjertelig velkommen. Det er jo sånn at det er menigheten som tar imot presten, kirken som tar imot og sier ja til deg som prest. Ja. Ikke bare når du ordineres, men også egentlig hver gang du skal feire messe. Når vi sier «Og med din ånd», så ønsker menigheten deg velkommen til å feire messe på vegne av oss. Takk for den lille praten. Bare hyggelig. Nå skal du, vet jeg, videre til Stavanger i morgen allerede, og etter at du har feiret premiss i Stavanger, så skal du også ha en premiss i din hjemmemenighet Bergen. Ja. Og det tror jeg du gleder deg ekstra mye til. Ja, det gjør jeg. Ja. Fint. Takk skal du ha, Trym. Hyggelig.